Takk, president. På mitt spørsmål om innleie og hotell- og restaurantbransjen stilt i spørretimen 23. november, svarte statsråden følgende: Forslagene vi har lagt fram bør i seg selv ikke medføre redusert tilgang til arbeidskraft, men ment å ha betydning for hvordan virksomhetene knytter til seg den arbeidskraften de har behov for. Hvordan mener statsråden hotell- og restaurantbransjen skal løse de store sesongvariasjonene med tanke på antall ansatte? Statsråd Marte Mjøs Persen. Regjeringens forslag til innstramminger i innleiereglene skal bidra til et arbeidsliv der faste og direkte stillinger i et topartsforhold mellom arbeidsgiver og arbeidstaker den klare hovedregelen. Et arbeidsliv preget av trygge, faste arbeidsforhold gagner både arbeidstakerne, virksomhetene og samfunnet som helhet. Jeg har forståelse for at forslagene kan medføre forholdsvis store endringer for virksomheter som sesongbasert og til tider baserer store deler av bemanningen på innleie. Det vil likevel fortsatt være mulig å benytte andre fleksibilitetsmekanismer. Ved siden av å øke grunnbemanningen med flere faste ansettelser, så vil det blant annet være mulig å leie fra andre produksjonsbedrifter eller ansette direkte midlertidig. Ved faste sesongvariasjoner så vet man ofte i god tid når man har behov for økt arbeidskraft, for eksempel ved at høyfjellshotellene har behov for økt bemanning i vinterhalvåret. Det vil da være tid både til å planlegge og lyse ut nødvendige stillinger for direkte ansettelse, og midlertidig behov for økt bemanning i hotell- og restaurantbransjen vil blant annet ofte kunne dekkes av studenter som ofte har ønske om og behov for å skaffe seg jobb i ferier ved siden av studiene, og erfaringsmessig gjør nettopp dette. For virksomheter med tariffavtale på høyt nivå så vil det også være mulig med innleie etter avtale med tillitsvalgte. Jønnes. Takk, president. Grunnen til at jeg spør om dette jo fordi enkelte store resorter, for eksempel Trysil eller Hemsedal, så det jo hoteller som har opp mot 60 kokker i høysesong. De kokkene jobber kanskje 4 måneder på vinterresorter, og så de langs kysten 2-3 måneders tid om sommeren. Det jo ikke nok arbeid til at det blir en årslønn. Og grunnbemanningen kan ikke økes når du ikke har arbeid til folk. Da snakker statsråden om å leie av andre. Men hvis du ansatt og har arbeid 4 måneder på et vintersted, 3 måneder langs kysten, så det fortsatt 5 måneder igjen. Hvordan har statsråden vurdert muligheten for at også reiselivsbransjen med så store sesongvariasjoner og så stort behov for faglært arbeidskraft kan få unntak? Statsråd Persen. Jeg forstår etter en del av disse rundene vi har hatt her i Stortinget at regjeringen og Høyre uenige om vi skal innføre innstramminger i innleieregelverket for midlertidige ansatte. Vårt mål med å gjøre dette jo nettopp fordi at vi ønsker at flest mulig mennesker skal ha et trygt og godt arbeidsliv der de har et direkte topartsforhold til sin arbeidsgiver. Og det ingenting som legger hindringer i veien for at man kan ha flere arbeidsforhold. Og det du beskriver her jo en situasjon der noen har høysesong om sommeren, og noen har høysesong om vintersesongen, og at det de samme kokkene som jobber flere forskjellige steder, de kan likevel være ansatt i et direkte topartsforhold til sin arbeidsgiver på flere forskjellige steder på en gang. Og der også de mulighetene som jeg har pekt på ved en rekke anledninger, også her i dag. Presidenten vil påpeke at vi omtaler ikke hverandre som du i stortingssalen. Jønnes. Takk, president. Jeg og Høyre deler selvfølgelig regjeringens mål om at flest mulig skal være fast ansatt i et toparts arbeidsforhold. Men det nå sånn at når innleiereglene strammes inn, så vil det by på store utfordringer både for enkelte ansatte og for bransjene der de ansatt. Jeg bekymret for at kvaliteten i tilbudet på for eksempel hotell og restauranter vil forvitre, fordi det veldig liten tilgang på faglært arbeidskraft. Jeg bekymret for de som vil måtte ha midlertidige ansettelser direkte i noen bedrifter noen deler av året, framfor å være fast ansatte i bemanningsbyråer som skatter til Norge. Så
Mitt spørsmål da blir om regjeringen har gjort noen vurderinger rundt hvordan vi kan beholde kompetanse her i Norge, som etterspurt i store deler av verden, når det blir vanskelig å få jobb her. Statsråd Persen. Den bekymringen som representanten har knyttet til denne bransjen og kvalitet, det på mange måter en bekymring som jeg deler i dagens situasjon. Det jo mange innenfor denne bransjen som ikke lenger faglærte, og det jo et stort problem også når bransjen skal rekruttere. Det vanskelig å få tak i faglært personell. Det sier meg noe med at det viktig å gjøre noe med muligheten for ungdom til å jobbe og vite at de får en fast helstilling, at de også har samme mulighet hvis de velger denne fantastiske bransjen til å kunne få et topassforhold til en arbeidsgiver, som også grunnlaget for å få lån i banken, kunne stifte, forsørge seg selv, alle disse tingene. Og så vet vi at en arbeidsgiver som har fast ansettelse, også ofte investerer mer i sine egne ansatte. Så jeg tror at det vil føre til en bedre kvalitet heller enn verre.